Mitt navn er Lars Rødne, og jeg representerer konsortiet Rødne. Vi har med oss Fjellstrand, Eshandia, Maran Utvikling og Skalesia. Vi er fem stykker i det konsortiet vårt. Og da er vi spent på, kan du fortelle oss om denne båten, hva går den på, og hvordan blir passasjeropplevelsen? Båten ligner jo veldig på de som går der per i dag, og målet vårt er å utføre de samme rutene og til de samme klokkeslettene og de samme farten. Men Rødne er opptatt av å ha høy kundetilfredshet, og kundene sin opplevelse og ønsker har vi i mange år tatt oss av. Og det har vi prøvd å få med i det konseptet som vi nå lager. Og en av tingene som er spesielt hos oss, det er at vi ser for oss å ikke ha to store, kjempestore båter, sånn som vi ser det, men at vi kjører litt mindre de, og så har vi en båt ekstra i sambandet, så gjør at du får en høyere frekvens. Og det tror vi er nyttig og bra for de reisende. Bra. Er det noe mer vi trenger å legge til? Ja, altså alle har jo gjerne sett en foil, en hydrofoil, er det mange som har et forhold til, gjerne fra gamle dager av, for å si det sånn. Og det var jo en farsott på 60-tallet, og det er egentlig den teknologien som vi konverterer til 2019-versjonen. På en litt ny måte og tar ut det beste av den teknologien som da igjen får det bedre for kundene og reisende. Det er de vi er opptatt av, at de får en god opplevelse. Det betyr at deres båt går på elektrisitet, hydrogen eller batteri? Eller? Altså, han går jo, alt er jo strøm, men energikilden er batteri på de korte sambandene, det som går til Vanvikan. Og så har vi lagt opp til hydrogen på de lange sambandene med fylling i Brekstad og Edøy i vårt konsort, eller vårt prosjekt. Mm.